Fra og med 1. november starter prosjektet Gi en gave, gled en familie. Prosjektet er et samarbeid mellom lektøysbutikken Riktige Leker og Fattighuset Oslo. Det er et stort press, dette med å finne gode gaver som barna både blir glad i, og som de kan vise til sine lekekamerater. Hvorfor et samarbeid med Riktige Leker? Fordi de tok initiativet til det, fordi de ønsket å sette i gang dette prosjektet. Og det sa vi selvfølgelig ja til. Det er et veldig fint prosjekt som vi gjerne vil være med på. Formålet med prosjektet er at alle barn skal få en julegave de ønsker seg, uansett familiens økonomi. Fattighuset har samlet inn ønskelistene fra barna, og så får foreldrene da gi det barna faktisk ønsker seg til jul. Det er det vi på en måte så som et behov da, når vi snakket med Fattighuset. Vi håper jo at da vil veldig mange foreldre med ikke alt for god råd kunne finne gode julepresanger til barna sine. Vi ser at kundene våre er veldig interessert i å bidra. Så ser jeg at de ansatte også er det, sånn at det ser ut som vi skal få det til. Dette er et bra prosjekt. Slike ting vil vi gjerne gjøre. Så håper jeg flest mulig får mest mulig bra ting som de ellers ikke ville fått råd til.